Ian, tout seul. Hest nummer 4, Camorra, er diskvalifisert for galopp. Første 500 meter, det var nummer 1 Achilles Division, 1.37,0, 37,0. Hest nummer 11, Gilborka, er diskvalifisert for galopp. 500 meter på nummer 10, Tunblesen, 1.47,2, 47,2. Tusen meter passert, nummer 5, Rapid Fresel. 31,1, 31,1. Tusen meter på 10 Tunblesen, 44,5, 44,5.